Hei og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg er Pia, og dette er Vlogmas dag 2. I dag så skal jeg snakke om en bok jeg nettopp har lest, og det er den boka her. Matt Haig har skrevet The Girl Who Saved Christmas. Hvis dere husker tilbake til i fjor, jeg husker ikke om det var en Vlogmas-video, men jeg vet jeg snakket veldig mye om den i vloggen i hvert fall, så leste jeg en annen bok av han her som jeg oppdaget i London, som het The Boy Called Christmas. Og den ble fort favorittboka mi. Jeg visste ikke at han hadde kommet ut med en bok til, men jeg oppdaget den her tilfeldigvis i en bokhandel når vi var i London nå i år. Og jeg bare rev den med meg med en gang, for jeg bare visste at den boka måtte jeg lese. For før vi dro så hadde jeg snakket om at jeg gjerne ville finne en julebok. Jeg hadde ikke håp om at jeg skulle finne en julebok skrevet av Matt, men det gjorde jeg! Og yay! Historien i boka er delt opp i to, kanskje tre forskjellige historier. Alle har på en måte en tilknytning til hverandre. Du følger Amelia, som da er en liten jente som på en måte er en av de første som tror på julenissen. Og ved å tro på julenissen så er hun med på å skape nok magi til at julenissen kan gjøre det han gjør på julenatta, nemlig å levere gavene sine. Du følger også julenissen og hans hjelpere på Nordpolen der han bor, og hva som skjer når magien slutter å funke. Dette er faktisk en historie som går over lengre tid, så det er over et år denne historien går ut på, men det hopper ganske kjapt i førsten, så hovedsakelig så befinner du deg i en historie som er da et år etter at den første krisen skjer, da, for å kalle det det. Og så følger du to av alvene til nissen. Du har Noosh og sønnen hennes Little Mim. De har sin egen liten reise de må ut på, så, men det er ikke vanskelig å holde styr på de forskjellige historiene, fordi at det er delt inn i kapitler selvfølgelig og sånne ting, og det er en veldig sånn naturlig overgang. Igjen så vil jeg bare si det at historien er så utrolig koselig. Jeg snakket om denne boka her i favorittene mine for november, fordi at jeg klarte ikke å la være å nevne den, for jeg leste den ut på to dager mens vi var i London, for jeg begynte å lese den så fort jeg hadde kjøpt den, og var ferdig dagen etter, for å si det sånn. Men igjen så er det en sånn bok jeg ikke klarer å legge fra meg, fordi at det er, jeg bare koser meg. Det er ikke nødvendigvis det at, altså det er jo en, du er jo spent på hva som skjer og hva som vil skje med de forskjellige karakterene og sånne ting. Men det er ikke spenningen som gjør at ikke du klarer å legge fra deg boka, i hvert fall ikke jeg. For meg så er det bare at den er så utrolig koselig å lese. Den er morsom, fantastisk skrevet. Igjen så er det utrolig fine tegninger i boka. Tegningene er utrolig fine, og igjen så er de tegnet av samme som tegnet i forrige bok. Jeg skal se om navnene står et eller annet sted her. Chris Mould heter den. Jeg har en ganske livlig fantasi til å begynne med, så jeg er ikke den som trenger bilder av ting for å liksom klare å forestille meg. Men jeg koser meg med at det er tegningene i denne boka her, fordi at tegningene er så koselige. Jeg skal si det at denne historien her var vel kanskje enda litt mørkere enn det forrige var. Det var litt mørke tider og mørke stunder i forrige bok også, som da var A Boy Called Christmas. Han har det med her også, men kanskje enda litt mørkere. Det er litt temaer sånn som å miste en foreldre, det er temaer som på en måte det å måtte klare seg selv. Mishandling er en tema som på en måte dukker opp. Boka begynner ikke med det var en gang, men han kunne like godt gjort det, for det er bare så utrolig bra skrevet. Og nå må jeg jo bare si at Matt Haig, nå har du gjort dette her til en tradisjon for meg, så når jeg kommer til London i november neste år, så forventer jeg egentlig da å finne en bok til. Så chop chop, right right.
Jeg vet ikke om den boka her å få tak i Norge. Jeg skal prøve å gjøre litt research og sjekke på bokkilden og sånne ting, så kanskje man kan få tak i den der. Jeg tror ikke han finnes i noe oversatt til norsk, men det kan jo hende man kan få kjøpt den på engelsk. Og hvis man gjør det, så linker jeg den i infoboksen under her. Og da anbefaler jeg dere virkelig å kanskje enten skrive den opp på ønskelista til jul, eller bestille den dere, for at, altså, det er... De er så fine, og jeg gleder meg allerede til neste jul, for da skal jeg lese begge to rett etter hverandre. Fordi at, det glemte jeg å nevne, for det er karakterer i første boka som dukker opp i bok nummer to. Det er karakterer jeg husker fra første boka, da. For jeg liker når bøker fortsetter over i andre bøker, selv om det ikke nødvendigvis er en oppfølger. Men jeg blir alltid litt lei meg når en bok er slutt, for da blir det sånn, ja, men jeg liker disse karakterene, jeg vil være sammen med dem mer. Og da, når de dukker opp i andre historier, så er jo det bare positivt. Hvis du har en favoritt julefortelling, eller en julebok, eller hva det nå måtte være, så vær så snill, legg igjen en kommentar, for jeg elsker jo jula, og jeg har lyst til å lese flere julebøker. Etter hvert i desember, jeg vet ikke når, så kommer det til å komme en video på Kine sin kanal. Jeg linker kanalen hennes under her, der jeg og Kine snakker om favoritt julefortellingen vår. Og da snakker jeg om A Boy Called Christmas, og kanskje vi kan filme en annen enn neste år, og da kan jeg snakke om begge bøkene. Tusen takk for at dere så på. Kom tilbake i morgen til en ny vloggmessvideo, og så snakkes vi. Ha det!